De har aldri snakket om, av Asarnafisi. Ved hjelp av minner, sin egen hukommelse, sin fars dagbok og sin mors fotografier, forteller forfatteren historien om sin egen barndom i Iran og om sin egen familie. Her får vi også ta del i tidligere generasjoner og deres liv mot revolusjonen i 1978-1979 og forfatterens egen tid. Fortellingen handler like mye om forfatteren og hennes familie som om Irans mange politiske og sosiale forandringer frem til revolusjonen. For å lese mer om boken, klikk linken under.